Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Coast of Norway. Ja, da vi oppe her med å avslutte sist. Her driver vi med litt avrunding, som dere kan se, det ikke mye alt. Jeg har fått taket og pløyd hele fillejordet, for å si det slik. Og jeg synes, ja, hvis jeg skal si det selv, så synes jeg det har vært ganske greit, og går veldig greit. Altså, nå jeg jo ikke den der vanlige plogen som jeg har på bakhånd. Nå jeg jo ikke den desidert letteste plogen å bearbeide opp nytt areal med. Men, ja, det for finheten sin del, altså en plog er en plog. Og slik som det her i Norge, så det jo liksom den type plog her vi vant med å se, da. Så derfor så falt det ganske lettvint inn på den kategorien og den type fremgangsmåten vi har her. Jeg pratet med Rikken om dette jordet. Jeg hadde egentlig lyst til å lage et slik agrikulturelt jordet til. Men det har jeg slått ifra meg. I stedet for så blir det to typer avlinger her, faktisk, som vi skal få jobba til. Så jordet her, det blir delt i to. Det er litt arbeid med den vegrulleren for å få det til. Og så blir det da høyre og venstre, som to forskjellige avlinger. Den ene sida, ikke bestemt for hvem som sida som blir ko enda, men den ene sida, den blir i hvert fall solsikkefrø. En solsikke, ikke solsikkefrø. Og den andre, det blir potet, som vi skal dele ut inne på jordet. Den skal vi lage slik cirka et rett skår, beint frem her, dele det i to. Jeg skal ta og få sett litt ovantil, slik cirka hvor så blir å dele i midten. Og så lager vi to forskjellige avlinger. Denne bortover her blir en liten slik der, ja, bare en jordveg, ikke noe fancy grus eller noe som helst slek, da. Så det vi skal gjøre nå, vi skal komme oss bort på hovedgården. Vi trenger jo litt utstyr, så i dag så blir det et ganske gøtt følge med traktorer. Det blir nok i hvert fall denne her, Deutschen. Så blir det Fiaten, og så blir det en traktor til, som bærer en eller annen form for såmaskin. Jeg er ikke bestemt med for hvordan jeg skal dele opp dette enda, men det ser vi. Her var det noe rart som skjedde. Men jeg skal komme meg på hovedgården, og så se oss med borte der. Sånn. Da ble dette for øvrig oppsett slik, da. Deutschen, den har med seg herv. New Hollanden, den har med seg som jeg kan sette solsikke. Og 15 skal ha med seg for potet. Jeg fant ikke noe mindre enn den der, så det måtte bare bli slik. Så da skal vi bare få fyret opp toget og få sette i gang avløsere på turen. Skal vi se, det var feil knapp. Jeg vil kjøre med arbeidslys slik. Jeg vet ikke hvorfor, men det bare ble slik i dag. Skal vi se, så det Fiaten sin tur. Der. Og der ble det en kar som kjørte. Og så det 15. Sånn, i gang med den. Og der ble det med en kar som kjørte. Så det var voldsomt det da. Det var mye mannfolk i dag. Hvis det ble en liten rar glipp, holdt jeg på å si, i mye opptaket her, så det ikke meningen, altså. Men jeg måtte bare ha en restart på opptaksprogrammet mitt. Han tulla seg til. Jeg vet ikke hva som skjedde, men jeg fikk noe fryktelig med lag når vi kjørte oppi der. Så pausa jeg opptaket, slik som jeg pleier å gjøre når jeg skal skippe litt. Og så når jeg da skulle sette det i gang, så hadde jeg ikke nubbsjans til å få det til å fungere. Så det var dumt. Da er jeg etter disse gutta. Ja da, det er ikke... Oi! Der kommer det i full fart. Det er ikke så lurt av meg å drive og se meg bakover i fart, fant ut. Der, ja, kjem Fiaten.
Fenten, da? Hvor er Fenten? Aha, han kommer bare litt etter. Ja, men da er det greit. Jeg tror jeg bare skal kjøre i stedet for å drive oss og prøve å følge med på hvor alle traktorer at den gjør til oss. Men, vi har litt å ta oss før i dag, så jeg skal ta oss og kjøre opp offscreenen, og så se oss den oppe der. Sånn, da er vi her med alt maskineri, så nå er det bare å begynne da. Vi får starte med den viktigste oppgaven først. Fordi at nå skal vi jo ha to forskjellige såmaskiner der, som ikke herver selv. Så da er det ikke noe annet for oss enn å gjøre en, og bare få helma ned, enn få helma ned, hører du. Herre min hatt. Få herva, nei. Gjorde det slik at vi bare kan da kaste oss på og få sådd opp. Fordi at den oppgaven med å så, det ser jeg på som den enkleste oppgaven til faktisk alt vi gjør her i dag. For den er så rask, vi blir fryktelig effektive med seg såmaskinen uten, for at de er faktisk ganske store. Så, no problemo. Det skal gå veldig, veldig, veldig bra. Kunne pløgg litt lenger ut, ser jeg, men ja. Vi vil ikke ha for mye ut av sånne der utvendige, holdt jeg på å si, utsidige humpatten. For det er så forferdelig å kjøre i. Det er sånne der forferdelige knekker og humper og slike ting, og i hvert fall når den skal så. Det byr på et problem. Og nå i dag så skal vi jo bruke to relativt ganske breie såmaskiner. Det er jo ikke noe småtteri dette der som henger bak på deg. Nå er det jo lødd på alt her, tror jeg. Og med de såmaskinene bak på så sleit vel egentlig både de traktoratten som skal benytte seg til såmaskiner da. Må se. Her har jeg gjort litt dårlig arbeid, og gjør fortsatt litt dårlig arbeid, ser jeg. Utelet diverse småflekker. Det er ikke bra. Fordel at denne jobben her blir gjort ordentlig. Eneste jeg gjør nå er bare å lage litt snuplasser i endaten. Og da tenkte jeg som så at det er greit, jeg kan da kjøre rundt da. Bare for å gjøre det, skal vi se her. Det er snart jeg kan vel egentlig ta og herve offscreen, fordi at herving er jo, ja, det er sånn passelig arbeid å se på. Så når jeg herver ferdig, skal jeg komme inn alt, så skal vi få så. Da tror jeg det at vi startet med Fiat'en først, for å sette solsikke, og så tek vi 15 og potet til slutt. Ja, nest sist blir det da. Vi skal jo ta oss og fikse denne vegen her med. Så dette ser vi hvordan går. Så da, bare se oss med om ett sekund. Sånn. Da er det gjort. Så det vi skal gjøre nå, for å få dette her til på en litt slik ordrett måte, så må jeg prøve å dele jordet nå i starten. Først og på midten. Så det jeg tror vi må gjøre, for at dette her skal bli slik cirka midt på, så tror jeg da at vi skal ta og legge en GPS-opplegg her, skal vi se. Og da tror jeg, skal vi se her, ja. Den er ikke inne, den modden nå, nei. Det var fint. Det ser ut som at kanskje dette der er rett. Vi får bare ta prøvehus fram. You need to unfold, ja. Nå får vi gjøre det. Sånn, så skrur vi den på. Og så trekker vi den rett ned der. Og så kjører vi på. Jeg tror dette her blir slik bortimot beint, ja, altså. Ja, jo. Ja, nei, men dette her ser faktisk ut som at det ikke ble så verst lille. Det var ikke dumt dette der. Og selv om jeg ikke hadde inne noe GPS-mod, for nå tenkte jeg da at nå kommer jeg til å delke dette her noe skikkelig til. Men etter det jeg ser, perfekt. Ja, ja.
kunne han sikkert vært hakket mer perfekt, men bra nok i massevis i mine øyne. Sånn, og så skal vi da bare ta ytterkant først, før en begynner å ta resten. Og da blir det jo selvsagt solsikke ytst her da, og så blir det potet innst. Men jeg ser da at solsikke siden fikk litt større spillerom nå enn potet siden. Det var ikke helt med mening. Jeg hadde jo egentlig tenkt på oss å få delt dette her så 50-50 som overhovedet mulig. Men jeg tror utregningen min ble en smule dårlig her, ja. Det ser jeg jo med i gang. Litt surt at den ikke kan se antall dekar per side. Hadde den kunnet sett liksom hvor mange dekar han hadde på solsikkesiden, og hvor mange dekar han hadde hatt på potetsiden, så hadde den kunnet delt dette 50-50 uten noe problem. Men, den kan ikke få i pose og sekk. Men at de ikke hadde aktivert GPS-modden inn der, så setter meg faktisk litt slik sjokkert. Tenkte jeg, hvor i alle land? What? Hvorfor har jeg ikke den, liksom? Men, slik er det å være klønne. Det er litt slik små skumt her i dag. Jeg synes da at det kjenner slik overlyst, så vi får ta og kjøre med litt arbeidslys på traktoraten i dag. Det er trivelig det. Og så er det jo en veldig trivelig arbeidsoppgave med takeføret som er nå, må jeg si. Driver med den type kjøringen her. Sånn. Skal bli spennende med da. Og så se innhøstningen til dette jordet her. Hvordan det kommer til å gå, det tror jeg blir kult. Men jeg tror det kommer til å gå bra. Men skal jo huske på det da, at jeg har jo funnet en FFT-sendt link til en til sjåraten på ny potetopptaker. Den tek opp og legg rett på bakken. Veldig fint. Så vi skal benytte oss til litt slik type utstyr denne gangen her nå. Vi skal ikke ha noe slik der, ja, tull og fjas, holdt jeg på å si. Slik maskinelt digert fælt utstyr, fordi jeg har prøvd med en gang på Altenstein med den der potetopptakeren som du setter på traktor, men det ble rett og slett bare et forferdelig kaos. Skal jeg være helt ærlig, så jeg fikk det ikke ordentlig til. Det var skikkelig opplegg. Så derfor så skal vi begynne til å stå den nye, for da er det bare å kjøre det rett på bakken, og så får vi se hvordan vi tekte opp at derifra. Anti så bruker vi maskinen før det, eller så kan det godt hende at jeg finner et eller annet tøft litt ordentlig traktorutstyr å bruke. Ja, jeg har vel egentlig mest lyst til å finne et eller annet til traktor da, som jeg kan bruke. For å få litt tøffhet i hvordan vi kjører det opp, og ikke bare dette der med at det kommer en maskin med transportbånd og eter opp og ferdig med det liksom. Sånn, nå er det ikke mye at her. Klarer han alltid et drag, tror jeg. Wow. Nei, nesten. Hadde jeg kjørt litt annerledes der nå, så hadde det i hvert fall vært veldig mye ryddet opp av dette hus. Må se. Sånn. Nei, jeg klarte å bombe litt der lille, altså. Flate fra kløna. Sånn. Der. Da har vi fått fiksa dette. Fiaten skal for øvrig bare få lov til å stå her. Vi må ta oss og sette gjennom litt gjennomlufting her. Sånn. Så skal vi hoppe over i fenten. Det skal bli morosamt. Jeg gleder meg til å bruke den der. Sjekk det løddet der. Dette var jeg ble så glad i dette her. Her er tonn. Haur. Hvor i alle land? Ser du ikke det? Når jeg står her, så ser du så traktoren er på tur ned. Står jeg der, så er den ikke på tur ned. Det var noe merkelig greier. Sånn. Her skal vi ta oss og sette opp litt gjennomlufting. Der, ja. Så får vi unfolde denne her med, da. Sånn. Mer enn dette skulle ikke til. Det var faktisk ikke noe unfolding på den der. Det var ikke noe mer han trengte å gjøre enn bare å trykke. Nå sånn. Å nei, ikke si det. Enkelte plasser så kommer jeg til å slite med dette, altså.
Skal vi se, det er bare en liten ting jeg skal sjekke ut her. Skal vi se. Jeg tror det skal gå bra. Jeg måtte bare sjekke arbeidsbredden på denne vi har her, kontra den andre. Det er faktisk ganske likt, altså. Altså med den andre potetseteren. Så jeg tror det jeg må gjøre, hvis jeg ikke får dette til å gå strøkent, så må jeg bare ta litt ekstra arbeid på slutten, med litt oppattrydding. Rydde litt her, og rydde litt der. Så. Sånn. Nå skal det da bare å løfte den opp, slik. Og passe på at den løfter opp med såget, fordi at han var ikke noe særlig snill på akkurat det, denne der. Ja, og så må vi kjøre med denne her rett att og fram. For ellers så blir potetføret nokre blir den vegen, og nokre blir andre vegen. Det er ikke det at jeg bryr meg. Men det blir sånn veldig dumt ut hvis jorda våre blir sånn ut som verdens største traktordekk. For det er jo det det blir sånn ut som, for da går det et før hit og et før dit, og så blir det slik fiskegreier slik som det er her på traktoraten. På med litt arbeidslus her på 15 med. Irriterte med den flekken oppå der, jeg skjønner ikke hvorfor den ble der. Men jeg tror da at jeg kanskje må kjøre med nasen oppover etterpå. Og slik som vi gjør nå, det finner vi ut nå, om det vil ha noe for seg, eller om det bare er like tullete. Opp. Det var like tullete, så der blir det nok litt merkelig spår før vi skal ta oss og prøve ut frem en gang, skal vi se her. Hvis vi rygger her nå. Og så setter vi den ned der. Aha, aha. Nei. Det der var bare bortkastet tid og energi. De små, bittersmå flekkaten, hvis det blir noe flert på dette der. Det får bare få lov til å vare slik, altså. Vi kommer ikke til å prøve å legge så mye energi i å få fjernet de små flekkaten der, for at... Ja, det får bare gå. Men jeg tror jeg vet hva som er problemet, og det er vel at de har egentlig hektet dem på en for liten traktor. Hadde de hatt en større traktor, så hadde ikke dette vært noe problem, tror jeg. For han er jo ikke slik kjempestor, den her femte farmersaken. Han er vel egentlig mer enn mindre enn slik, ja, hva skal han si, middelsmodig traktor. Så han kan jo ikke forvente alt han. Så egentlig så skulle vi vel hatt inn en stor, tung kladd. Det skal jeg huske på til neste episode, altså at vi får inn en større traktor. En av disse her må gå og gjøre rom for en ordentlig kladd. Da blir det ingen nymoderne kladd, det blir ikke noe diger, fæl, New Holland eller Jondir eller noe slik noe. Vi får se hva jeg går for. Det teker vi når den tiden kommer. For jeg har drevet og sett veldig mye og letet etter eldre, stor jondyr. Men eldre, stor jondyr er ikke til å oppdrive det, har jeg funnet. Det er vanskelige greier. Da er det slik overdimensionert svært. Da er det slik der digre jondyr med SK2-hytte og LED-styring. Det har jeg funnet. Men jeg vet ikke helt om jeg skal tale litt av meg selv noe slik tull her inne på... Coast of Norway, fordi vi er jo på et norsk map. Jeg vet en periode i Massey Ferguson lagde jo LED-styrte traktorer. Jeg huksa ikke nummerbetegnelsen på deg nå. Det går faktisk to sleker oppi her. Kan godt hende at det går flere for alt jeg vet. Jeg har ikke traktorregister her i Valdres i Huguay, så det kan godt hende at det er flere, så det er bare løp til å korrigere meg, men oppi Røn, som det heter da, oppi her. Der går det to tilhørende på en gård som er rett ved Røn kyrke. Han har to leddstyrte Massey Ferguson da. Så det hadde jo gått an til å bruke den sleka enda. Det er jo en tung, diger, tungdreving kladd. Så ja, jeg skal ta oss og vurdere det til neste gang. Og så må vi jo vite at det i hvert fall ikke, om det ikke er noen racer-traktor, at det i hvert fall er litt fart inn.
slik at de ikke blir sittende i det lange og det breie og ventet på at de skal komme og satt det frem, for slik som den mesle setoren vi har, den der som vi kjøpte til naboen vår, den er jo egentlig alt for liten. En for treg, mener jeg. Han er, herregud, det tek jo mett og tid å komme seg fra A til B med den traktoren. Så det er slik irritasjonsmoment som vi helst ikke vil ha på eventuelt neste traktor, da. Må se, nå er det ikke hatt mye her. Nå tenkte jeg bare ved meg selv, nei, nå har jeg garantert brukt mett og tid. Men jeg hadde ikke brukt så galt det, det var egentlig helt innenfor. Så nå var det ikke så mye å bli så opprømt over i hugget mitt, jeg tenkte bare da at nei. Nå har jeg glemt å følge med på tida i dag, og det betyr at jeg har dreit skikkelig på draget med den tidsgreia. Og der ble det en ny slik flekk. Irriterende som fy, altså. Denne målet burde kunne gå an til å rette ut ved. Det jeg gjorde der. Eneste som var problemet nå, at det begynte å svinge midt i potetsettinga. Det var ikke den såmaskinen der noe særlig glad for, altså. Ja, jeg merket at han løtta seg der, for plutselig så gikk det veldig fort her. Litt slik småtteri oppåtpynting. Men, jeg bare så på det at jeg har jo brukt ganske brukbart med tid. Vi har jo en oppgave til vi skal ha gjort før vi skal avrunde dagens episode. Vi skal ha laget den vegen, slik at stykkjuten er dividert rettikt. Så jeg skal ta seg gjøre meg ferdig, og så skal jeg få hentet en annen traktor med den vegrulla på, og så sees vi at om ett sekund. Sånn, da ble det denne her sin tur da, Internasjonalen 845S som det står, og det står noe helt annet når du hopper inn, for da står det 844, men samme det. Det vi skal gjøre nå, skal vi lage denne flotte vegen vår, nå skal jeg prøve da, å kjøre rett fram herifra, så. Bær med meg. Jeg håper for Guds skyld at dette her går bra. Ser litt korrigere meg litt. Men det er så lite at det har egentlig ingenting å si. Jeg ser da at jeg har ikke... Jeg har nærmest ikke sådd rett med den der potetmaskinen. Så derfor så ble det litt rart dette her. Sånn, og her tror jeg da at vi skal ta og lage oss en liten snuplass. Slik at vi har muligheten til å snu litt. Og da gjør vi det sånn her. Vi har nok å ta til den der solsikke greia, altså, så det gjør ingenting. Sånn. Vi kunne jo egentlig ha gjort litt annerledes da. Vi må se her. Sånn, kanskje vi skal ha alt svitt en plane der? Ja, det tror vi faktisk vi gjør. Skal vi ta og legge denne her litt mer slik. Så det ser ut som han har brukt litt mer reelt, holdt jeg på å si. Litt mer slik ekte. Nå så. Sånn. Så er det den turen bortatt. Den skal vi legge litt utenfor. Cirka der. Bare for å ha litt mer bredde på vegen. Knallbra. Kjempebra. Ikke da at dette skal være noe autostrada, men bare litt ekstra bredde på vegen, synes jeg er på sin plass. Egentlig så hadde vi jo faktisk kunnet, wow, så må vi se her, oi, lagt litt annen form for dirt, holdt jeg på å si, laget litt annen slags veg, kanskje litt gjørme.
Det hadde jo vært noe, men det ble helt innenfor. Så det vi skal gjøre nå, før en må avrunde for i dag, vi skal bare ta oss rett opp det der potetstykket, for jeg vil gjerne at det er så rett som mulig. Sånn. Mener den der hadde utvendig trigger på døra, var det ikke det? Det der synes jeg er så rart. Den der skal egentlig ha utvendig trigger, den. Ja, ja. Da gjorde vi det slik. Oppatt i fenten. Den har i hvert fall utvendig door trigger. Slik. Der. Da skal vi prøve å få lagt ut så nemme kanten som overhodet mulig. Jeg tror det er at det gjør ikke noe om det blir litt at du legger det litt innpå den. Fordi dette er jo vegrulla, så du endrer jo grunnen. Så jeg tror ikke da at du skal kunne sette potet i grunnen der. What? Her får du nesten ikke sett potet i det hele taket uansett her. Hvorfor i alle land og rike skjedde det slik da? Det der må jeg ikke helt berette på. Skal vi se. Skal vi snu, og så skal vi prøve oss at det er en tur til. Kanskje det går bedre den retningen her. Som dere kan se. Merkelig. Ned på her begynte det å rette seg. Men vi er opp gjennom her, så... Aha. Jeg tror jeg vet hvorfor. Det er jo på grunn til at her er det jo allerede sett en form for sådning, da. Så det er derfor jeg ikke får gjort det. For nå ser dere ikke det blir like ille bak uansett. Det blir like dan, uansett, var det jeg skulle si. Ikke like ille. Det er fordi at det er solsikke. Veldig tett. Jeg skal ta seg ordne opp litt, det. Nå tror jeg faktisk at dette der skal få ordne seg. Bare for å ikke ha solsikke på andre siden av vegen, fordi at det blir sånn så tett ut, så tok jeg bare Deutschen i, og bare hervene i at det vi hadde sovet på feil side. For nå er vegen her, da er det i fremtiden veldig lett, fordi at klarer han å sove på feil side nå, da har han vært dum. Så da tror jeg det blir bra. Det ser slik ut. Da har vi et multijorde som vi kan bruke i god fremtid. Og vi kan bruke egentlig til hvor vi vil. Om vi vil fortsette å kjøre potet og solsikke, eller om vi vil bytte om til gjerne gras og noe annet. Ja. Det er liksom bare fantasien som setter stopper der da. Men jeg kom på det. Jeg hadde jo brukt 3, 4 eller bare 5 minutter før vi måtte restarte oppstartsprogrammet. Hold til. Opptaksprogrammet, flate. Så, jeg tror faktisk at vi har klart å bruke opp tida vår. Men, det får da bare gå bra. Vi skal da klare oss å se om vi får rette opp litt i et av dere der. Det gjorde vi ikke. Det kunne vi jo egentlig huksa for i sted da. Sånn, nå skal vi bare parkere 15, og så tror jeg da at vi skal si oss fornøyde med dagens innsats. Slik. Det har da vært litt forskjellig brukt av utstyr i dag. Vi har brukt Fendt, vi har brukt Fiat, vi har brukt Deutsch, vi har brukt Internasjonal. Så veldig, veldig, veldig moro. Det er liksom litt ordentlig med slike episoder der han kan tale litt av seg selv og slå ut håret, holdt jeg på å si. Bruke litt mer emotes. Det gjør liksom ting litt mer moro. Skal vi se her. Vi får vel hat her i Fiat-en med, da. Der. Så skal vi ta oss og bare gå opp til intern og se hvordan det er her. Der var alt atletet. Så da, spennende å se fremgangen her. Neste episode så må vi huske på da at vi må få kjørt på litt kunstgjødsel. Eller flytende, for den saks skyld. Jeg tror kanskje det blir flytende. På potetsida. Fordi at her på solsikkesida så ble det kjørt med en... såmaskin som gjødsler likt mensen sår. Så det. Nei, men da tror jeg bare at det sier slik at frem til neste gang så sier takk for i dag, og så sjåast med da. Ha det bra!